Hei folkens, i den videoen her så har jeg fått 10.000 likes, så kommer jeg til å photoshoppe forsidebildene til folk. En person som kommenterte på det her, det var Victor Stortberg. Han hadde jo lyst til å bruke det profilbildet jeg lagde, men han skrev også: «Å, jeg trenger et nytt forsidebilde». Vet du hva? Det ordner vi med en gang. Her oppe ser dere mange YouTuberer som jeg skal bytte forsidebilde på. Hvem skal vi begynne med? Det er Victor. Som den eksperten er, så vet jeg jo hva vi kan begynne med en gang. Hva er det han har i bakgrunnen her egentlig? Fullt av fans sikkert. Han som danser. Fortnite. En båt og noe greier. Altså, det der er jo bare skrytebilde. Altså, hvis du først skal skryte, Victor, da vil jeg putte alle medieopptredene dine i forsidebildet ditt. Sånn. Det bildet der synes jeg var veldig fint, Victor. Hva er det jeg gjør? Jeg har skrytt på meg at jeg er jævlig god i det her, men det er jeg faktisk. Har dere noe annet å si enn at jeg er god? Fuck dere. Så mangler vi en liten ting til her for å få det her komplett. Hva er det? Jo. Mine thumbnails er jævlig bra, ikke sant? Vi er jo ikke ferdige enda. Det er noe unormalt med ansiktet til selveste Victor Stortberg i det bildet her. Det er ingen som ser at noe er galt her. Strøk og skygge. Trenger man å gjøre så mye mer enn det der? Nei. Jeg synes det ble bra. Trykk lik da hvis du synes det der ble bra nå, ikke? Sandra Theo Beauty. Clean slate. Fargehåret mitt. 24 timer med valpen min. Jeg heter Hentervalpen min. Store julegave til meg selv. Hva er fellesnevneren til denne kanalen? My. Subscribe. Retrospill, det her er en kjekk ung mann. Han er en mann som liker spill og ting som er retro. Men forsidebildet ditt sier jo allerede ting som man ikke forstår. Spiser du spillkontroller? Da kunne du like gjerne hett spis og spill. Så derfor tenker jeg forsidebildet ditt burde liksom vise litt mer hva du er inne på da. Noe som gjenspeiler navnet ditt. For det første så trenger vi en plain bakgrunn. Noe som gjør det lett for serien å se på. Som i den her. Oh my god, I'm so retro. Plus, hva er det neste som kommer der? Helt riktig. Spill. Retro pluss spill. Hva blir det, mon tro? Retrospill, for det er det jeg kaller meg, men det er ikke det jeg heter på ekte. For det er fort at folk tenker, å, heter han retrospill på ekte? For det er ikke så normalt. Så her har vi forsidebildet til du og Chris. Marcus og Martinus. Så tok dere den. To dråper vann, for det er det de har sunget om før. Å, herregud, og vondt i hodet har. Det er så jævlig varmt inne på det her forbannet drittrommet også. Å, jeg blir så jævlig sur når jeg er varm. Jeg mener det. 100%. Vær så god. Det er bare å betale meg. Det koster 1 000 000 kroner om dere vil ha den. Kattekryp. I forbanna kryp. Det er veldig bra, er det ikke det? Jo. Det syns det. Og det syns jeg dere også skal si. Herman Dahl hos den i svarte. Ja, nå vet jeg det. Jeg liker den hjernegreia de her, Herman, det gjør jeg. Men det trenger en oppiffing. Ut av hodet ditt så kommer det: jeg heter Herman Dahl. Herregud. Jeg heter Herman Dahl. Dulle, gaming og gaming, dulle. Gaming og gaming, det kan du faen meg trygt si. Det er ikke verre enn at jeg kan ta og... Men du er så jævlig glad i deg selv som du er. Bye bye. Han er veldig god på det der trikset hvor du putter en kondom opp i nesa og drar den ut av munnen. Her er det nese. Her er det kondom. Nå er vi virkelig inne på noe, altså. Fy faen, jeg elsker livet mitt. Denne videoen blir så bra. Det er den gøyeste videoen jeg lager i mitt liv. Nei, det er det ikke. Agnetesh. Yes, nå er jeg så jævlig lei av denne videoen. Sorry til dere som er til slutten og gleder seg, men jeg skal gjøre det så bra som mulig. Veldig bra. Dette er ditt nye forsidebilde, Agnetesh. 4. etasje. Dummeste jeg har sett. Vær så god, 4. etasje, NRK. Jeg vet at dere kommer til å bruke den her. Det håper jeg, hvis det ikke blir et helvete for dere på jobb fremover. Skal vi se gjennom alle har tatt da? Altså, vi har Victor. Den er jeg fornøyd med. Sandra Theo Beauty. My. Subscribe. Selvfølgelig. Det er sånn du kunne hatt. Retrospill. Den her er jeg faktisk veldig fornøyd med da. Marcus og Martinus er to dråper på vann. Det sier seg selv. Sånn burde det bare være. Kattekryp. Katt og kryp. Faen altså. Jeg ser jo nå at det er bedre enn jeg tror. Den her. Det er kunstnerisk, altså. Jeg heter Herman Dahl. Da er det ingen som tviler på det. Dullegreier, her begynte det å gå litt dårlig, men her har vi altså Dulle. Ja, vet ikke hva mer jeg skal si. Jonas Lierg, velkommen. Veldig glad i kondom i nesa. Agnetesh.
Helt blank. Fjerde etasje, det etasjen mellom tredje og fjerde. Jeg synes det har gjort en formidabel jobb, og hvis dere vil ha mer av de her, 2000 likes på den videoen, så lager jeg en ny en med profilbildene til norske youtubere. Trykk abonner, del det med dine venner. Ha det bra, din skjeve tånegl. Ha det.